på redningsskøyta kan bistå I de aller fleste situasjoner du møter til sjøs, enten om det at du har fått motorstopp og trenger å bli slept til land, eller at du har fått tau I propellen som vi kan dykke ned og få fjernet, til de mer alvorlige hendelsene som lå på personskade med akutt medisinsk behandling. Vi har også tilfeller hvor vi har brann I båt og har selvfølgelig nødvendig brannslokkingsutstyr. Redningsselskapet til stede langs hele norske kysten. Vi har 25 fast bemannede skøyter som står for beredskap 24 timer I døgnet hele året. I tillegg til det så har vi frivillige redningsskøyter. Vi har ca. 22 frivillige korps som også lokalisert langs hele norske kysten. Og det gjør at vi har en visjon om at du skal kunne få hjelp av en redningsskøyte innen en time. Vi har en lang kystlinje I Norge, så det krever god beredskap og selvfølgelig en strategisk plassering. Da ønsker vi ombord her på redningsskøyta Bergesen DI og I redningsselskapet dere en riktig god sommer og trygg seilas.